fra Sola sin side, så den begynner ganske bra, og de har hengt på Storhammer en stund ut i første omgang, men det er for ujevnt spillet til Sola for å kunne gi Storhammer kamp til døra. Det svinger litt for mye i prestasjonene. Det glimrende glimtvis, og så er det et godt stykke unna det nivået som krävs i Elitserien for å slå medaljekandidater som Storhammer. Hvor gode er Storhammer per nå? Storhammer er ja, topp 5 i norsk Elitserie på tiden, så det er et mannskap som du... Sola trenger å makse i sine kamper hvis de skal slå Storhammer, men det er fullt mulig. Men da må de spille jevnere og så ha kortere, dårlige perioder og ta bedre vare på ballkontrollene sine.